President, jeg hadde behov for å komme noen merknader, i hvert fall etter å ha hørt på statsråden gjennom debatten i denne saken. Jeg må jo si at jeg ikke er sånn veldig optimistisk for den interpellasjonsrunden som kommer om samme sak etterpå, i hvert fall hvis statsråden skal fortsette å ha den meget selvtilfredse holdningen han har vist så langt i den debatten. Men det var litt med historikken som fikk meg til å ta ordet, president. Vi er jo klar over at vi har en statsråd som først og fremst liker å se bakover her i livet, men noen ganger så er det litt greit å rette litt opp i det man ser i bakspeil også. President, det er faktisk slik at da Høyre kom i regjering i 2013, så var det stort etterslep i boligbygging i Norge, fordi at man over år hadde laget et veldig rigid system, både på byggeforskriften, plan- og bygningsloven, som gjorde at det var dyrt og tregt å bygge boliger. Gjennom de 8 årene de borgerlige styrte, president, så fikk man fart på byggetakten. Man fikk byggetakten opp, byggekostnadene ned, og man tok mange viktige grep for å forenkle både teknisk forskrift og plan- og bygningsloven. Og det er faktisk slik at antallet førstegangskjøpere var økende frem til 2022, og så har det gått nedover, president. Og jeg må jo si at med det som bakteppet, så blir det, blir det veldig sånn fattig trøst for de som sliter med å komme inn i boligmarkedet, at vi har en statsråd som mener at det å kutte i BSU-ordningen, vel, det er jo ikke noe problem. Eller at man har en statsråd som stolt legger frem et statsbudsjett, hvor man kutter i ordninger som skulle hjelpe vanskeligstilte inn på boligmarkedet, og som skulle gå til å prøve ut nye boligmodeller. Det synes jeg, president, ikke rimer helt med det statsråden egentlig prøver å få frem i denne saken. Vel, vi får fortsette debatten om utleiemarkedet en annen dag, når det blir litt mer relevant å komme tilbake til disse sakene i et mer helhetlig forslag som ikke er såpass ensformet som Rødt har lagt frem i denne saken. Foreløpig så ligger det an til at hvis det er regjering som skal bestemme president, så skjer jo ikke det før mot 2024, og det er jo da mot slutten av denne stortingsperioden. Forhåpentligvis så vil jo en utålmodig opposisjon i hvert fall sørge for at statsråden får stadig nye sjanser og muligheter for å diskutere en ny boligpolitikk for Norge, president, og kanskje en interpellasjon om ikke så mange minutter. Spørs hvor lang denne debatten blir. Takk.